Hva skjer da, folkens? Går det bra med dere? Velkommen tilbake. Hei, hei. Håper dere har hatt en hyggelig dag hittil. Og ikke glem, Sølm sitter i pysjen med pysj, uten sminke, uten noe, så det ser bra ut. Men hva skal vi gjøre i dag, da? I dag så har vi bare tenkt å bare kødde litt rundt. Jeg fant en gammel bok, faktisk, så vi tenker å lese den på forskjellige språk. Adam, det er som er boka, da. Den røde der. Boka. Nei, det er boka. Det som stikker ut derfra. Ja, der, ja. Der, ja. Boka er fra Asbjørnsen. Barna store Asbjørnsen. Så vi gleder oss. Så dette her er boka. Jeg tror dere kan se den, men ja, der. Og den er litt rett, da, gutta, sånn. Så vi starter. Enkelt. Bare si stopp. Jeg starter, og så bare sier du stopp. Stopp. Skal vi gjøre sånn at vi skal oversette også? Ja, det er fett. Det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Det her. Det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Kom igjen, britisk. Ok, Nikar, bare ta hverandre. Det var en gang en hjemmemus og en fjellmus som møttes i skogbrynet. Hva i helvete er en hjemmemus? Bare fomouse? Skal jeg ta en sånn skikkelig push? Once upon a time, there was a home mouse and a mountain mouse that met at the edge of the forest. Ok, du kan si tyrkisk da. Tyrkisk? Ja. Ok. Signe arbeidet, sa hjemmemusa. Treffer jeg slektinger her så langt ute i bygda, sa hun. Signe, chosho du. Det er de... Hjemmemusa. Hva legger du, man? Kom igjen da. Aylim legerustum. Bir de sonra çok çarşıdan çok uzak bir yere gittim. Meritim, meritim, tamam, tamam. Ta en annen historie, og så har vi sett et arabisk. Mutta har fått sex i norsk. Har ikke. Han bestod så vidt. Ja. Kom igjen da. Gutta. Det var en gang en dronning som var ute og kjørte. Ok. Ken hjemme, Ken. Og jeg hadde med like katso og hatt han og din. Det var om vinteren. Hva er det første? La meg ta inn, først skal jeg komme. Hva er fransk? Med persen. La meg ta fransk, la meg ta fransk. Da han hadde kommet et stykke på vei, tok han til å blø neseblod og måtte ut av sleden. Ja. Norsk. Antoine Griezmann i Matuidi, et Paul Pogba i Ribéry, avec Olivier Giroud. Tu peux parler français? Oui, je parle français. Non, tu parles pas français. Comment tu t'appelles ton frère? S'appelle Michael. Yallah, yallah, quelque français. Skal vi rappe da? Ja, vi rappe. Folk her er useriøse. Ja. Har du noe mer å si, eller? Jeg? Ja, husk å. Jeg har ikke noe mer å si. Takk for at dere så på. Glem å like, abonner. Og så har vi chattes. Snakkes da! Hey, Riz, can be. Har du startet kamera? Oh, kidding. I can't get you out. What's going on in that beautiful mind? I'll be your magical mystery ride.